Jeg heter Hannan. Jeg 16 år gammel. Og jeg går i sånn intensivklasse. Jeg har begynt på skole fra 8. klasse. Og pandemien startet, tror jeg, når det var 9. eller 10. cirka sånn. Og da var det veldig vanskelig for meg. Fordi det var mye vanskelig for venner. Den sånne klasse, så var det vanskelig å forstå hva læreren sier og gjøre noen oppgaver, for noen ganger blir du kastet ut av Teams liksom i nettet, og noen ganger forstår du ingenting, og noen ganger funker det ikke i det hele tatt liksom. Så det var veldig vanskelig. Og så begynte jeg her, men da vi begynte her var det ikke noe sånn at vi måtte gå hjem og snakke Teams. Vi ville være på skolen, så vi var i skolen. Det var mye enklere egentlig, fordi da liksom ble jeg liksom mer åpen. Fikk jeg sånn venner, og så liksom ble jeg veldig fokusert på å lære mye. Og da fikk jeg mye hjelp. Hvis jeg ikke kunne forstå, jeg fikk sånn ekstra hjelp. Da var det sånn mye bedre.